Yeah! Dag to, nye muligheter. Nye scener vi skal spille inn. Eller hva? Ja. Yeah! Oi! Mister kameramann Torstein har fått på seg rulleskøytene. Ja. Torstein spilte også inn lyric-videoen til Freeze. Da hadde han også på seg rulleskøyter. Og han er klar! Dette her er dødskult. Da blir det smooth. Hey, what's up? What's your job? Just holding the tico. Best job in the world, right? Best one. Yes. Just one more time, gonna try to keep up with you. Mi amor, I wanna dance with you. Mi amor, I feel it too. Thinking about you all the time. You've been on repeat in my mind. Makeup, touch up. Yeah, very, very good. This is Lara. She's amazing at her job, making sure everybody looks fresh, except for me. No, I'm kidding. Du ser alltid bra ut, Miss. Slutt da. Nå skal vi filme noen dansegreier på en slags sånn der liten øy med palmer. Ikke en øy da, men en gressøy. Så det blir gøy. En gressflekk. En gressflekk. Jeg er ganske sulten. Men ja, ja. Klokka er 12. Her har de veldig god fisk. Egentlig generelt mat, da. Ja. Det blir gøy. Det blir gøy. Fyr og jittesøt. Free day off. That's nice. Yeah! Mm. Nå skal vi filme her. Utrolig fint. Vi er redo, tror vi. Ja. Bare legg den der, ja. Bare gjør det! You're dancing right in my head. So much shit I should've said. You're what I set out to find. Do you remember my name? Cause I didn't get yours. Moved like a flame and it felt so warm. I'm not the same as I was before. Mi amor. Do you remember the dance, the moves we made? It taste the summer and the pouring rain. Can't keep still, gotta have some more. Nå skal vi spise litt pizza, fordi pizza er så godt. Vi er nettopp ferdig med en scene, hvor vi har danset litt. Og nå blir det godt å få i seg litt næring i magen sin. Er du ikke enig i det? Jo, helt enig. Ja. Denise? Ja? Pizza? Ja. Ja? Og så deilig drikke. Jeg liker The Good Burger. Det er TGB. Ja. TGB. Okay. Ja. Been looking for you all around. Jeg må forklare for oss hva man skal gjøre. Det er viktig at når du løper opp, ja. Du egentlig bor du ved veien da, for vi er her nå, at du snur deg rundt mens jeg skal vise en gang. Ja. Okay. Do you remember the dance, the moves we made it? Og at jeg er typ overrasket. Nei, ikke overrasket, jeg er ikke overrasket, men du skjønte hva jeg mente, for du, ja. Ikke sant? Ja, ja, ja. Ok, Kevin. Ja. So dramatic, I love it. Kan dere begynne å gjøre det samtidig? One more time.
Ok. Hva er de andre inne der? De spiser pizza! Hei hei, og velkommen til dagens brandslokking. Hva gjør jeg nå? Har jeg feilet deg? Du har feilet hele tiden. Jeg vet det. Hva gjør jeg nå? Hva er det du gjør nå? Nå slenger de drit av meg. Hva skjer? Jeg får se. Nå skal vi se min reaksjon av at jeg feilet. Der er du. Dette er når jeg tapper om skoene, og dere har brukt alle for 10 meter. Det var ikke meg, det der. Vet du hva? Jeg orket ikke å være med noe. Nei, men du forstår alt. Typ, om du har minst, skal jeg bare ut ur bilden, bare ut ur bilden. Gå til inn og sett det, håll på. Men da... Vet du hva, nå hører dere hvordan mine arbeids... hvordan... Jeg har hatt liv. Jeg slenger så mye drit, og det liksom, man føler seg liksom ikke være satt, og de ser på film og ler av deg, og... Hva er det for et arbeidsmiljø? Du kan ikke stå for et arbeidsmiljø. Ikke sant? Går du ut med prestasjonen? Ja. Se hva de lærer meg. Bro, det er på en feil side. Er det meg? Sånn forsøk å gjemme seg. Går det bra, Lena? Se hva det er. Lena, går det bra? Ja. Åja, skal jeg bare der? Nei, det er bare for oss. Men jeg må vise det. Ja, du må faktisk vise det. Jeg må vise det. Dette, hvem er dette her? Det er deg. Er det meg? Ja. Hvorfor det? Der er du. Jeg er baki der. Sånn da. Ja, de danser, ja. Kom med skoene bak der. Jeg er på jobb. For at dere ikke kan vente til jeg har tatt på meg kostymen mitt. Og her er vi og danser, mens vi sitter bak her. Det er sånn at dere trenger ekstra øving. Det må dere... Nei! Nei, æsj! Fikk jeg ubåt? Det er det ekleste, men det gjør man da 5 år. 5 år gammel er man da. Det er vondt i magen. Det er kult bilde. Den ble det ikke da. Nice. Kan jeg se på det der igjen, men vi hopper? På vei til ny location. Vi redder meg.